I tidligere tider var Eidsvoll et viktig trafikknutepunkt. Her var endestasjonen for den livlige båttrafikken på Mjøsa. Mindre viktig ble ikke denne handelens mellomstasjon da vi i 1854 fikk vår første smule jernbane mellom Oslo og Eidsvoll. I dag har de strømlinjeformede jernbanetogene knapt tid til å stoppe på sin raske ferd med passasjerer og gods.